Velkommen til Mikael lager Star Wars-episode. Det er blott fordi jeg har noe veldig kult. Alle Lego-setterne har, eller ikke alle, men noen av dem får plass på det nye bordet. Jeg har hatt Xboxen der borte, men jeg slår den på så ofte, så jeg gidder ikke å ha den. Pikachu, kom vekk. Sånn. Så får det svelle min. Ok. Den. Og så her. Der. Ups. Jeg mistet nesten. Ups. Goddammit. Danger. Så det den siste episode. Det får dere se på torsdag. Bom. Ja. Det er noe opp å gjøre. Så her. Det blå skuddet til den der. Den her han er opp. Ups, jeg holder det der. Så den han er oppe. Den der gjør det samme. Den gjør ikke det samme. Han holder hånden ned. Så har vi den her. The robot. Så har vi the snow golem. Bam! Så har vi the lava droid. Og så har vi the R2 and the starfighter. Så har vi det store gigantskipet. Nei, ikke gjør som broren din. Ok, fint. Ligg nede. Dere to, ligg nede. Resten av videoen. Ja, lenger enn ja. De episodene som har vært. Jeg skal sjekke på dem etterpå. Ja. Hadde jeg visst at det er inni her, så det var kopp. Og der. Jeg kan ikke filme inni, men jeg kan filme utenpå. Det er en liten datamaskin der. Se, der er den. Så er det. Så la oss se. Dette er nest siste, kanskje nest siste, eller siste episode av Mikael lager Star Wars-episode. Neste blir planet, sikkert. Så blir det.